Oh yeah. Ja, det er ball på Skøyenåsen, skolen, og jeg skal spille med i bandet vår. Altså, det er ikke noen band som har et navn, det er bare sånn band som bare får spille den kvelden. Hello! Sweden! Yeah, motherfucker, yeah! Vi brukte veldig lang tid på å rigge opp scenen. Det var veldig tungt, og det var bare pek om meg. Da åpnet du? Ja, det gjør det. Og så må han rigge opp, sant? Da har vi veien. Ups. Jeg liker ikke den ups. In the corner, motherfucker! Nei, jeg tenker på fattelsen. Du slipper så jævlig kaffe og sånt. Det er så dritt med kaffe, altså. Det er jo ikke det. Less is more av og til, hva? Skal vi se, hvis trommesettet blir så cirka så fløyten der, da er den ikke litt ustabil. Ikke så veldig moro når de gjør det, men det er digg å se når det er ferdig, for det var ganske, jeg synes det var ganske proft ut til å ha så lite midler og sånn, da. Det måtte mer realistisk at to stortrommer og bassen egentlig har. Er det sant? Se til siden av det, litt foran det. Ja, vi holder på med å rigge opp scener og sånn, og prøve å ta lydtest og sånn, men kom ikke før sånn, ja, før ganske sent etter enn det vi egentlig hadde avtalt. Så det er litt problematisk, men vi fant ut, og nå burde alt sitte ganske bra. Man må jo selvfølgelig slå seg løs også når på ball, så jeg måtte jo danse litt. Det var jo moro det. Det ble mange rare dansemus. Det er ikke noe band vi kommer til å fortsette med, antageligvis. Men vi spiller Thin Lizzy-låter. Selv om kanskje ikke det var så mange tilskuere gjennom hele konserten, så var det i hvert fall noen som syntes det var veldig kult, og det er det viktigste. Ok, nå skal vi lage te. Hvordan lage te på best mulig måte?